Du, nu Kåre, nå sitter vi her i Furuset kirke, og vi har hver sin bibel med oss. Og så er vi jo samlet her fordi at Jesus er Herre. Og så skal vi ha noen samtaler nå sammen med meg og deg med ulike navn på Jesus. Og vi har jo ikke sjans til å komme inn på alle navnene som finnes i Bibelen om Jesus. Nei, jeg tipper du kan grave frem. Jeg bare googler det. Det er i hvert fall lister sånn med 50, 70, 100. Det er utrolig mange forskjellige navn og ord og uttrykk og bilder som brukes på Jesus, så vi må jo gjøre et utvalg. Og det har vi prøvd å gjort. Og vi har kommet frem til 7 navn, kanskje 8, som vi skal samtale om. Blant annet Jesus som visdommen, som har blitt presentert som. Og så har vi jo vetekorn, og vi har hyrde, vi har lam. Ja, vi har øverste prest, skal vi snakke om. Og vi har, hva har vi? Nei, men skal vi innom gartnerverden? Gartnerverden. Det kan bli gøyalt. Ja, for det ligger en del i gartnerverden også. Ja, det er. Om navn på Jesus, så jeg tror dette blir veldig spennende. Og så håper jeg folk har lyst til å være med oss på en liten adventsrunde, der vi ser på navn til han som jula handler om, og han som vi ikke venter på at skal komme for første gang, men venter på at skal komme for andre gang. Han som er løven av Juda, han som er Isaks rotskudd, han som er Guds lam, Guds øverste prest. Det skal vi snakke om. Det skal vi.